Ja, nå starter Start fastetiden. Vi innledes med askeonsdag. Og det er jo en utfordring til oss katolikker, og selvfølgelig også alle andre kristne, for fastetiden har vi felles. Det er en tid til omvendelse, og en tid til å være ekstra gavmild, kanskje ikke minst på det åndelige plan. Men det skal ikke være gavmild på det konkrete hold også. Vi kan forberede oss ved å tenke at dette er en positiv ting, en positiv mulighet kirken gir oss til å gå inn i dypet av oss selv og finne tyngden i vår egen kristen tro og bruke den når vi skal være gavmilde og gi videre til andre. Og som jeg sa, å gi videre til andre, det kan være på det åndelige plan, men det kan også være på det rent fysiske plan med penger eller mat og støtteaksjoner og sånt. Ja, hvorfor og hvordan faste? Det er jo et stort spørsmål, fordi at man kan jo kanskje tenke først og fremst at faste er mat, og gi avkall på mat. Altså fastetiden skal ikke være en slankekur. Altså, selvfølgelig, hvis folk vil slanke seg, så kan de få lov til det. Men det er jo ikke det som skal være motivasjonen. Jeg vil si at det som er poenget med faste, det ligger på, ikke minst på det åndelige plan. Vi skal gi avkall på ting som vi setter veldig stor pris på, men som vi kanskje ikke egentlig trenger hvis vi kjenner godt etter. Og det er jo helt forskjellig fra den enkelte. Og hvis noen velger for eksempel å ikke spise snop og sjokolade, så er jo det, hvis de liker det veldig godt, så er det et avkall. For min del så er ikke sjokolade og snop liksom det som er vanskeligst å gi avkall. Så for meg vil ikke det være noe som er veldig stort offer, for eksempel. Det er andre ting som ville vært et større offer for meg enn det. Og jeg tror at man skal ikke bruke fastetiden og liksom for å vise seg, for å se hvor flink jeg er til å faste, ikke sant? Jeg gir avkall på ditt og på datt. Jeg tror ikke det er sånn. Og jeg husker for mange år siden som ung søster, så var jeg så heldig at jeg fikk være i et stort benediktinerinnekloster i 3 måneder, for å lære om liturgi og gregoriansk og sånn. Og da kom fastetiden, og da sa abbedissen, nei, sånn er det her hos oss. Det er veldig lite vi kutter ned på i fellesskapet, og de som vil faste, altså fysisk faste, mer enn det, må be om tillatelse. For det er alltid de som ikke bør faste som gjør det. Den samme abbedissen sa ved en annen anledning til meg at jeg har i hele mitt klosterliv så har jeg ikke møtt noen som blir frommere av å fryse, ikke sove nok og ikke spise. Før vi går inn i fastetiden, så markerer kirken at nå skal vi gi avkall på kjøttet. Karnevalet, gi avkall på kjøttet. Derfor skal man ha karneval i Sydeuropa. Det er jo for å feire dette her. Vi gir jo ikke avkall på kjøttet. Men de fleste katolikker som jeg kjenner i hvert fall, feirer jo, markerer jo fete tirsdag. Da skal man liksom fra gammelt av spise seg opp på gode og fete retter, sånn at fastetiden blir lettere å holde ut. Det er rett og slett det som er fastelavns søndag, som er en norsk sak, på en måte, hvor vi spiser boller med krem og sånn. Men det har jo ikke noe med det katolske å gjøre, egentlig. Men fete tirsdag er en viktig dag i katolske land. Da spiser man seg opp.